Frem til nå i verdenshistorien har vi måttet kunne lage våre egne bilder når vi skal ha illustrasjoner. Men nå kan vi bruke promptkompetanse eller ledetekstkompetanse til å skrive inn en tekst og få den kunstige intelligensen til å generere et bilde for oss. Mange av disse tjenestene koster penger. En av de første som er gratis, det er Bing Chat. Den bygger på ChatGPT, og så har Microsoft lagt på noen egne greier som vi ikke er helt sikre på hva er. For at dette skal virke for deg, så må du være logget inn med en privat Microsoft-konto. Det går altså ikke å logge seg inn med jobbkontoen din, i hvert fall ikke foreløpig når jeg lager denne videoen. En annen forutsetning er at du må bruke nettleseren Edge. Altså Microsoft tvinger oss til å bruke deres egen nettleser. Ok, la oss gå inn og se på hvordan vi gjør dette. Denne Bing Chat, den har flere funksjoner. Han står ofte på balansert. Han har den som heter mer presis, men den vi skal bruke for å få til dette, det er den som er lilla og som heter mer kreativ. Her går jeg inn i søkefeltet, altså der jeg skriver inn søkestrengen, og der må jeg fortelle at den skal lage et bilde. Og jeg sier nå, lag et bilde av en lærer foran en klasse med elevene sine. Den kunstige intelligensen sier ja, jeg skal prøve det, og så får vi et par eksempler som du ser på skjermen her nå etter litt tid. Vi kan nå klikke på de forskjellige forslagene, og så kan vi se om vi er fornøyd med noen av de. Hvis ikke, så kan vi prøve å generere disse en gang til. Hvis du er student hos meg på MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold, skal du nå ta tak i det ene bildet som du nå har fremstilt, og kopiere det inn i et Word-dokument sammen med prompten du laget. For i denne filmen nå skal jeg vise hvordan vi kan utvikle dette bildet til å bli mer presis i forhold til det vi etterspør, basert på å stille oppfølgingsspørsmål eller nye prompter som vi ber tjenesten om. I forhold til en del andre tjenester så husker den hva som har skjedd i søkehistorikken eller chattehistorikken på forhånd. Nå sier jeg til KI-en at læreren skal være foran klassen, og vi skal kunne se ansiktet til både elever og lærere. I det forrige bildet så du jo bare bakhodet til elevene. Ja, og her kan vi se resultatet. Det var jo ikke alle han klarte å vende ansiktet sånn at vi så elevene, men på en del av det. Legg også merke til at under her så kan man trykke på en del sånn ferdiglagde prompter, gjør elevene mer engasjerte for eksempel, kan jeg trykke på for å la KI-en generere et nytt bilde basert på at nå vil vi ha mer engasjerte elever. Og etter et minutts tid så fikk jeg dette resultatet. Og ja, vi fikk mer engasjerte elever, men det er jo ikke alle som titter i kamera da. Ok, jeg prøver meg på en ny prompt. Dette skal være et moderne klasserom der både lærere og elever bruker digital teknologi. Alle smiler til kamera. Ja, som dere ser så fikk en fram noen alternativer som kanskje kunne brukes her, men samtidig så er jo ikke alltid som læreren er så tydelig, men ja, vi har fått litt teknologier, iPader og PC-er og sånt på dette bildet. Ok, vi prøver en gang til, og nå sier jeg fremstill læreren som en superhelt midt i bildet med elever rundt seg foran klassen. Ja, dette ble bedre. Her ser vi jo mange kule bilder der læreren er i midtpunktet, selv om det er litt sånn rare ansikter på en del av elevene her, som vi ser at det tydelig er da autogenerert. Ok, la oss prøve en ting til. Jeg sier nå at kan du lage bildet som en tegneserie i casual, happy Pixar style? Ja, nå begynner vi å få litt kule versjonen her. Her er bildene som maskinen har generert. Nå synes jeg det begynner å bli kule greier. Her er læreren superhelten i klassen, og vi har fått det i hvert fall en del av versjonene i en skikkelig kul sånn tegneseriestil. Så er det sånn at nå er det egentlig bare å fortsette å prompte og prompte til du på en måte får det bildet som du ønsker å generere. Som du ser av tallet her, så har jeg nå hatt 6 spørringer av totalt 20. Dette er en begrensning som forandrer seg til stadighet i forhold til Microsoft Bing. Og når du ser denne filmen, så har du sannsynligvis allerede flere alternativer enn det jeg har.
Om du er student hos meg på Høgskolen i Østfold, så skal du putte nå prompene dine og bildene dine inn i et Word-dokument med prompen, bilde, prompen, bilde, prompen, bilde osv., og levere inn den oppgaven. Bing fungerer sånn at den husker hva du har søkt etter i det foregående søket. Men hvis du f.eks. går inn og søker et vanlig Google-søk på et bilde, og så fortsetter du å prompe etterpå, så er det en stor mulighet for at han ikke husker historikken, og at du må begynne på nytt igjen. Andre søkeverktøy, som Midjourney og lignende, så kan det hende at du ikke får en kunstig intelligens som husker det du skrev i foregående søk, men hele tiden må utvide det til en lengre søkestreng eller prompt. Hvis du googler på internett, så får du ofte tips til gode søkestrenger i forhold til promptene du skal lage i disse AI-verktøyene som hjelper deg å lage bilder med kunstig intelligens.